Yes, ok, vi skal se på dette her trelastgaven. Og da trenger vi kanskje et tavlelys. Det har vi selvfølgelig ikke her. Hvorfor sitter jeg? Kommer ikke du på det? Jeg lurer alltid på hva som bryter som en kar her med. Var det den? Ja, ok. Vi skal beskrive tabell. Og den skal følgende data, dimensjon. Og lengde. Og her har vi et valg. Vi kan legge inn dimensjon i ett tekstfelt. For eksempel 2, 4, 2 tom, 4 tom, for eksempel. Eller vi kan legge det inn som 2 og 4. Sant? Det vil da være tykkelse, og det er bredde. Og det valget er ikke et rent datavalg. Vi får se hva er det de pleier å gjøre etter sagbruket, og sannsynligvis så er disse her begreper for dem. Det er egentlig ikke mål. 2 tom 4 er et begrep. 1 tom 4, og så videre. Så kanskje vi skal bare legge det her inn i et tekstfelt. Ulempen er at de kan skrive feil, og så får vi et problem. Hva hvis de begynner nå å produsere 12 mm plankpanel? Skal vi skrive 1,2? Skal vi skrive 12 mm? Men det problemet, vi må se på hva som brukes i sagbruket, for det er klart at 2 tom 4 er grei, men hvis det står 1,23 ganget med 3,98, hvis det var dimensjonen, så blir det fort problematisk. Her er det lett å skrive feil, sant? Så lenge det er sånne enkle dimensjoner, men det kan jo hende at dimensjonen her skal være panel, og de vet hva det er. Sånn, standardpanel, eller panel, kan være panel 10 cm, sånn, panel 10, panel 12. Sånn. Så det valget her vi gjør, om vi putter det inn i et tekstfelt, eller om vi skal ha det som lengde, tykkelse og bredde, det blir et valg vi må gjøre etter å snakke med de i sagbruket. Men nå går vi ut fra at de har sånne begreper som 2 tom 4, og vi skriver det 2x4, og bruker det som en dimensjon. Og lengde skal selvfølgelig være i centimeter. Og da blir det her et tekstfelt, og det her blir numeric i tabellen. Skal vi ha en ID på planken? Nei, vi har ikke bedt om det. Så vi bare lager fortløpende. Vi regner med at denne maskinen som produserer denne tabellen, bare dytter inn tall etter hvert plankene går gjennom videokameraet. Så hver gang det kommer en ny planke, kan du tenke at du kommer ut av sagen her, så ligger det en av planke her, og så er det et videokamera som ser det her, og kanskje han har noen sånne lengdemål på siden, og så er det et program som regner ut lengden, og da er sagen her borte, her har vi sag, og den har en innstilling. Så et program henter data fra sagen, det henter program fra kamera, og så lager det en ny post med dimensjon og lengde. Og lengden kommer fra kameraet, og dimensjonen er det som sagen er innstilt for sagen. Så dette her skal vi takle. Men vi trenger ikke bry oss om alt det her. Vi går ut fra at den tabellen her oppe er laget. Ok, så nå har vi da definert input-tabellen. Vi skal programmere den etterpå. Så er det brukergrensesnittet. Ok, vi har en knapp som sier dimensjon. Og så har vi en knapp som sier tell opp. Det er første omgang. Og den har vi naturligvis som en komboboks. Og da har vi igjen to muligheter her. Vi kan plukke ut dimensjonene fra vår datatabell.
Og da må vi passe på å bruke distinct i SQL-setningen, for ellers får vi uendelig mange 2-4 nedover, det vil ikke vi ha, sant? Hvis vi sier distinct, så får vi bare 1-2-4. 1-1-4 og så videre. Men vi snakket jo nettopp om at dimensjoner, det er noe som de bruker i dette sagbruket. Og det kan være greit å ha en egen tabell med dimensjoner. Så jeg ønsker å lage en den her. Henter fra tabell dimensjon. Dimensjoner. Og hva skal dimensjoner gjøre? Jo, den skal bare ha en tabell dimensjoner. Den er ett felt som heter dimensjon. Og det er en tekstfelt. Og det her er altså en liste. Liste over alle dimensjoner. For det vil de helt sikkert ha på dette sagbruket. Alle de forskjellige produktene de presenterer, det vil være en produktliste. I det turbokforlaget hadde vi en liste over alle bøkene vi produserte. Her produserer de plank, og de har den liste over alle dimensjonene. Så alle dimensjonene som ligger her, de vil også ligge i den datafilen. Og nå har vi selvfølgelig en feilkontroll. Hvis vi får en dimensjon i datafilen som ikke ligger i dimensjonslisten, da er det noe galt et eller annet sted. Så vi lager en liten tabell dimensjoner, der står det 2-4 og 1-4 og så videre, ikke noe mer. Og det er den vi bruker når vi lager komboboksen, da vi løser det problemet. Ok, hva er jobben vår her? Ja, vi kan bruke litt mer tavler mot det bare. Jo, jobben vår er at vi skal lese datafilen for aktuell dimensjon, den som brukeren har valgt. Er det noe problem? Nei, for vi vet litt om SQL, så det betyr en select-setning. Og for aktuell dimensjon, en ver. Og så dimensjon lik et eller annet. Valgt dimensjon. Så det er en annen select-setning for å velge ut den. Da får vi et datasett med alle de rekordene vi er interessert i for den dimensjonen. Og så må vi gå igjennom og lese hele filen. Hele filen. Og det fikser vi med en sånn do while not end of file. Og så looper vi gjennom her for alle rekord. Og det vi må gjøre for hver rekord er å telle opp. Det har vi gjort før. Ja, kanskje den skal viskes, ikke komme ut på kameragrensen. Vi skal telle opp. Og hvordan gjør vi det? Altså det som foregår inni. Er noen som har idé? Hva skal vi gjøre her? Vi kan selvfølgelig beregne noen sånne indekser og sånne fiksfakser i. Men hvorfor ikke ha den enkleste måten som vi skal forsøke først? Vi skal ikke ende opp med den, men vi skal forsøke først. Det er å si if innlest lengde er mindre eller lik 200. Husk at lengden oppgis i centimeter. Den skal vi kalle det lengde 2. Ja, lengde 2 kan vi kalle det, er lik lengde 2 pluss 1. Da har vi fått 1 i den kategorien. Men vi har flere kategorier som vi må ha en ellers. Og sette på en if. Lengde mindre enn lik 3 meter. Den. L3 er lik L3 pluss 1. Går det her bra? Vi får inn en lengde her. La oss si vi får en lengde 120 cm. 120 mindre enn 200, da blir den talt opp.
men det vi vil, lengden var mindre enn 2 meter. Hva hvis lengden var 200 cm? Er den mindre enn lik 200? Yes, da blir den tatt opp akkurat det vi ville. For det var opp til 200 cm, og med 200 cm. Hva hvis lengden er 250 cm? Er det mindre enn 200? Nei. Er det mindre enn 300? Ja, så blir den tatt opp. Vi trenger ikke si her er den større enn 200, for vi vet at hvis den er mindre enn 200, så vil de slå til det. Det er litt smart å se. Så kaller jeg den for L4. Jeg har altså ingen L1. L5 lik L5 pluss 1. Det var de over 400 meter. 400 centimeter. La oss si at, ta noen eksempler til. Hva hvis det var 399? Hvis lengde var det, 399, er det mindre enn 200? Nei. Er det mindre enn lik 300? Nei. Er det mindre enn lik 400? Ja, da er det den som blir tatt opp, og det er riktig. Hva hvis lengden var 799? Er den mindre enn 200? Nei. Da må vi på L-a. Er den mindre enn 300? Nei. Er den mindre enn 400? Nei. Da går vi på L-sen. Teller opp L-5. Så det er en enkel måte å fordele på. Og siden er et begrenset antall klasser, 5 stykker her, eller 4 stykker, så er det greit å bruke if-settinger. Da har vi bare én ting igjen. Resultat. Ja. Skal til tabell. Og hva skal den tabellen inneholde? Jeg vil i hvert fall legge inn dimensjon. For det trenger vi senere når vi skal ha alle dimensjonene. Så kunne vi selvfølgelig ha en variabel som sa fra 0 til 200. Fra 201 til 300. Fra 301 til 400. Fra 500 til 99999. Så den ligger dimensjon her. 2 tom 4. Så har vi 17 stykker der. 24 her. 38 her. 12 her, for eksempel. Sånn. Så de, da har vi en tabell med 1, 2, 3, 4, 5 felter. Hvis den tabellen skal vises direkte til brukerne, så er det her en fin måte å gjøre det på, for den er oversiktlig. Sånn at du får se alt bortover. Hvis dette er en tabell som senere skal leses av dataprogrammet, eller som man skal ha en presentasjonsfase senere, lage en rapport på grunnlag av det her, så er det her en litt dum måte å gjøre det på. Og hvorfor det? Jo, sånn firkanttabell er helt super, men det er et problem. Jeg vet akkurat hva som skjer når vi leverer det programmet til sagbruket. Så kommer de tilbake til oss dagen etterpå og sier, det er litt mange planker her. Så vi egentlig ønsker at den skal gå fra 300 til 350, og så skal det inn i en ny dimensjon her. Da må vi endre på programmet vårt og legge inn et nytt felt. Så dette er en måte, brukervennlig, hvis den skal vises direkte. Helt flott, kanskje eneste måten. Men hvis vi skulle gjort det her i forhold til et dataprogram som skal lese det her, der vi skal lage en rapport av det, da er det bedre å legge inn dimensjon, nedre grense, øvre grense og antall. Hvordan vil filet se ut da? Jo, da vil det være, hvis vi ser på det, har vi 1, 2, 3, 4 variabler. Dimensjon,
nedre, øvre antall. Ok, samme eksempel sted, 2 tom 4, nedre 0, øvre 200, 7 stykker. 2 tom 4, nedre grense 201, øvre grense 317, og så videre. Her får vi mye flere records, men den er ikke så brei, og den er standard. Innfører de en ny grense nå, så er det bare å si yes, 2 tom 4, fra 300 til 350, sant? 22 stykker, og så videre. Så dette her gir mer fleksibel, enklere, men kan ikke vises direkte. Altså, kan ikke, men altså ikke noe særlig egnet til å gi det her til brukerne, for det blir litt uoversiktlig. Men som sagt, hvis det her skal brukes som grunnlag for å lage en rapport senere, eller inn i et dataprogram som skal lage noen flotte visualiseringer, så er det her et veldig godt utgangspunkt å arbeide videre på. Så det er et valg vi kan gjøre, og det er litt avhengig av hva oppgaven sier. Hvis oppgaven sier, dette skal presenteres i en tabell som skal vises til brukerne i skjema for eksempel, så må vi velge den første metoden. Men hvis det er fleksibilitet som er viktig, og i en sånn reell situasjon i arbeidslivet, så vil jeg alltid valge den løsningen. Og heller presentert det på en annen måte. For det er litt krøkket at hver gang du skal endre på en sånn intervallverdi, som kanskje brukeren vil finne på å gjøre, så må du inn og endre tabellen. Og det bygger opp til nå, at vi i neste omgang skal lage en litt mer avansert løsning. Men vi begynner med denne her enkle. Og da kan vi gå tilbake til PowerPointen. Og så skal vi programmere. Jeg har ikke gjort noe. Jeg tenkte vi skulle begynne helt fra bunn. Men jeg har laget en tom Excel-fil. Jeg får masse rare meldinger for det her. Table design. Feed name, dimensjon. Det skulle vi ha. Og datatype tekst. Og så skulle vi ha lengde. Og datatypen er da numeric. Og det er selvfølgelig en, det er vel ingen planker som er lenger enn 16 000 centimeter, så vi kan gjerne ha integer. Men uten at det betyr noe. Og så skriver jeg i centimeter i kommentaren her. Da har vi laget tabellen. Vi kaller den bare data vi. Og så må vi legge inn datadimensjon 2x4. Jeg bare legger inn noen data her. Det er vel nok data til å teste det med her. Vi kan legge noen data rundt. Det er feil dimensjon. Jeg tar bare en dimensjon nå, altså i begynnelsen. Skal vi se, vi skal ha en lengde på 200 der. Ta en lengde på 300 der, se hvor de kommer hen. Yes! Da har vi en del dimensjoner. Og så var vi enige vi skulle lage en ny tabell, eller i hvert fall var jeg enig med meg selv, så heter dimensjoner.
tekst. Ja. Og den kan vi kalle for dimensjoner. Ja, vi kan godt la den være primary key, for det er bare en av hver av de her. Det blir litt forvirrende hvis han hadde to like dimensjoner. Og når vi setter den som primary key, så vil Access passe på at det bare er en av hver. Så må vi legge inn dimensjonene, og det er veldig enkelt, fordi vi har bare 2 ganger 4. Med vår dimensjon. Da har vi laget de to tabellene vi trenger. I en sånn realistisk programmeringssituasjon, så vil du ha haugevis av tabeller. Og det kan hende at vi for dette sagbruket her med dette programmet begynner med 2, men etter de har vært tilbake og vi har jobbet for de et år, så har vi sikkert 200 forskjellige tabeller. Og litt av grunnen til at vi jobber med tabeller her og SQL-settinger er at databehandling uten data, det er ingenting det. Altså når jeg tok programmering på NTH, NTNU, helt på slutten av 60-tallet, så drev vi med algoritmer. Og vi leste fra tekstfiler, vi skrev på tekstfiler, og vi sorterte data og sånne ting. Men i dag er ikke det programmering. I dag er programmering å lese fra databaser og skrive til databaser. Veldig mye programmering er helt enkle formler. Det er snakk om å skyfle data frem og tilbake, sortere, summere og så videre. Og sortering, hvis vi trenger det, som vi har trengt mange ganger til nå, så bare sier du sort til databasen, og så sorterer den for deg. Det er galt, når vi lager komplekse anvendelser for industrien, så kan det hende du trenger litt algoritmisk kunnskap enkelte steder, men det er mer unntak enn regel. Regelen med databehandling, det er akkurat som ordet sier, det behandler data. Så vi har to, etter lille programmet her, vi allerede har 2 forskjellige sånne tabeller. Form decide. Vel, vi skulle ha en sånn komboboks som vi finner der. Og den skulle si noe om dimensjoner. Vi tar den tabellen der. Which table or query should provide the value for combox? Jo, dimensjoner. Der er det bare 1 felt. Vi skal selvfølgelig ha sortert det alfabetisk. Next. Ja. Ja, det kan godt hende vi skal ha litt god plass til dimensjonen, for det kan hende det kan stå panel her og så videre. Ja, kan vi gå rett opp. Stod det. Finish. Vi tar... setter den over dimensjon, og vi kan se at den virker. Vi kan gjøre 1 valg. Men det er for foreløpig har vi bare en dimensjon, men det vi skal selvfølgelig legge inn flere dimensjoner etter hvert. Yes, da har vi gjort den jobben, og det neste var å ha denne tell opp-knappen. Trykker bare cancel her, for her kan du gjøre masse smarte ting, men det skal ikke vi gjøre. Vi skal bare skrive tell opp. Og så må vi se på properties her, og navnet på den kan gjerne hete kom, men det sier ikke så mye, kom, tell opp. Det er galt, i små enkle program så kan vi kalle ting hva vi vil. Og vi kan hente command 2 er helt greit. Men når programmene blir større, og du får 20 knapper i hvert bilde, så er det veldig greit å ha et fornuftig navn på hver enkelt ting. En annen ting som er veldig kjekt, hvis du har brukt litt lange navn, dette kan du også gjøre gjennomgående retning i programmet. Hvis du har kalt en viktig variabel for i, så kan du nå finne ut at du må endre navnet for den fra i til antallskap eller noe sånt. Så kan ikke du si change alle i-er til antallskap i programmet ditt. Nå har du et problem. Men hvis du har kalt den for antall møbler, og det vil den skal hete antallskap, så kan du med stor sannsynlighet klare å ta en gjennomgående retning uten at det blir noe tull. Så variabelnavn
bør være selvforklarende. Unntak er sånne små loop-variabler, de kaller jeg ofte i og n og m og k og sånne ting. For de skal brukes akkurat her, og det er egentlig vanskelig å finne fornuftig ord for dem. Men variabler som brukes i hele programmet, de har vi gode navn på. Ja, hvis vi skal ha en event her på denne knappen, og det er onClick-eventen. Ok, hva skal vi gjøre nå? Jo, vi skulle gå gjennom hele filen og telle opp variabler. Og så hadde vi antall i hver gruppe. Så jeg sier dim L2S integer, det var de som var mindre enn 200. L3S integer. L4S integer. Og så L5, det var de som var over 400. Ja, men jeg kalte de L1, L2 og sånt, de skal jeg ha. Og så trenger jeg, siden jeg skal lese en tabell, så vet jeg at jeg trenger den. Og siden jeg skal lese et rekordsett, så trenger jeg et rekordsett. Det er det jeg vet jeg trenger nå. Jeg har sagt til dere, hvis dette var en øvingsoppgave, og jeg var en av dere, så kunne jeg tenkt meg, nå ville jeg kopiert inn et av mine eksempler fra før, da vi leste en fil. Og så ville jeg endret. For da får dere med dere alle setningene. Men for dere vil da finne et mønster i en annen oppgave. Nå er det enklere for meg, for jeg har sånne mønster i hodet på forskjellige program. Så jeg velger da starte med blank fil. Men veldig ofte, hvis jeg jobber nå med å lage et datasystem, så kopierer jeg inn rutiner. Men som student, at du er ny, så kan det være lurt å starte med å kopiere en kode fra et annet program som ligner. Og så heller endre på det. Og da blir det sånn at av den forrige, den setningen kopiert, der stod det select stjerne from karakterer. Vi har jo ingen karakterer nå, men vi har noe som heter data. Så da blir det select stjerne from data. Og så feltnavnet er litt annerledes. Og så er det sånn V-setning der, sant? Og det skal vi også ha kjempefint, da lærer vi å bruke den. Så det å kopiere lurt. Men det gjør ikke vi nå, fordi at jeg har mønster i hodet. Og nå skal jeg velge alt fra data. Og så er det begrensning ved dimensjon er lik, og så siden dimensjonen er en tekst, så putter jeg på en afrostrof der, og så putter jeg på navnet på den komboboksen, for der ligger dimensjonen. Men nå har jeg glemt hva jeg kalte den. Den kalte kom tell opp. Og så må jeg huske å ha en string til slutt. Den stringen står foran navnet på dimensjonen der. Og etter navnet på dimensjonen, to apostrofer. Men kom teller på knappen. Ja, det er feil. Det er denne jeg skal ha. Kombo 0, ja, det var et fint navn. Selvfølgelig det er den. CMB dimensjon. Og så bare tar jeg med det navnet, Ctrl C. Inn i koden. Sånn, ja, det vil ikke gå særlig bra. Vi kan jo lage denne litt større. Og så, uten å tenke meg om, så skriver jeg set, standard set, lik current database, dot open record set, string SQL, for det her er et mønster jeg har i hodet. Har jeg klart å komme bort til den caps-lock-knappen nå? Og så skriver jeg vid standard set. Og så jeg vet jeg skal gå gjennom min hele filen. Så skriver du var not end of file. Så langt. Alt det her er egentlig et mønster jeg har i hodet.
få lage kode for å lese en tabell. Og dere kan som sagt plukke det mønstret fra andre oppgaver. Dette her er jo trelastrelatert, det at vi skal telle opp de forskjellige gruppene. Ok, hva er det vi har nå? Jo, vi har egentlig to variabler i denne tabellen. Det er dimensjon og lengde. Vi er ikke interessert i dimensjon, for den har vi valgt ut på der. Men vi er interessert i lengde. Og så skal vi disse if-setningene. If lengde, innes lengde, er mindre eller lik 200 cm, den. Og her må jeg selvfølgelig huske at det stod i oppgaven 0-2 meter, 2-3 meter, 3-4 meter, over 4 meter. Men så må jeg huske at våre lengder er i centimeter. Det er veldig lett å skrive 2 her da. Og ingen lengde er mindre enn 2. Men du vil jo veldig fort oppdage problemet når du gjør det. Ok, hvis lengden er mindre enn lik 200, da skal L2 telles opp. Mindre lik. Da skal vi telle opp L3. Og enda en L-siff. Vi kan holde på her inne i evigheten med sånne L-siffer. Yes. Da har vi fordelt de inngående lengdene fra 0 til et eller annet høyt tall på opptalt som L2, L3, L4 og L5. Og siden vi er inne i en loop, så vet vi at på slutten må det alltid stå move next, ellers vil vi stå på den samme rekorden hele tiden. Og så skal det stå end loop, og det ligger i mønstret vårt. Det irriterer meg grenseløst, så denne her endrer seg. Skal vi se options. Den. Så må jeg skrive. Av en eller annen grunn så har jeg mistet disse her oppsetningene mine. And du heter den kanskje. Nei. Loop. Ja, sånn sitter jeg hele tiden. Jeg skriver sikkert setningen her 10-20-30 ganger hver dag, men likevel har jeg glemt detaljene i syntaksen. Men du får noe beskjed om det feiler, men feilmelding vil jeg ikke ha. Og så, men har de kopiert inn, som sagt, så vil de sluppe det problemet der. Lukker vi datasettet, og så tar vi end with. Og da bør vi nå ha antall planker fordelt på L2 til L5. Så må vi lage den resultatfilen. Den har ikke vi laget. Og gi et navn på formen her. Jeg sier i hvert tilfelle, vi har jo hatt noen problemer med denne, som ikke alltid virker. Vi må lage en ny tabell som skal hete hver resultat. Hvorfor skal vi gi en dimensjon? Det var tekst. Og så velger jeg den dumme måten først. Skal vi kalle den... antall 0. Til 200. Jeg tror ikke jeg får lov å bruke minustegn der, men jeg får lov å bruke number. Eller jeg kan bruke den. Nei, vi skriver sånn.
antall 201 ja det også en number jeg skal underscore det skal være der også. Du kan nok få lov å bruke minus her, men da må du sette klammer rundt variabel. Ja, vi regner med at det er ingen planke lenger enn 10 meter. Det er helt sikkert en grense hva sagbruket klarer å håndtere. Og den skal være numeric, og den skal være numeric. Yes. Da har vi 1, 2, 3, 4, 5 variabler. Ja. Den skal hete resultat. Ok. Nei, det er ikke noe problem. Vi kunne valgt dimensjon som primary key der. Da må vi gå tilbake til VB-programmet vårt. Og nå skal vi lage resultater. Og da lager jeg en ny stringsetning, og så vet jeg at når jeg skal lage noe i en fil, så bruker jeg insert into. Og hva skal jeg sette inn? Jo, jeg skal sette inn dimensjon. Og så alle disse torskete variablene, så nå angrer jeg på at jeg har laget noen sånne 0, 200. Men det her blir jo overskrifter i brukernes program da. Så det kan være greit å ha litt fornuftige tekster her. Ja, og så skal det stå values bak her. Og så vet jeg at dimensjonen kommer først, og det er en tekst, derfor fører jeg hele på den apostrofen. Og så fortsetter jeg på neste linje. Og her skal verdien først dimensjon, og den har jeg der. Og så skal det være en apostrof. Og et komma. Og neste verdi er et heltall, altså skriver jeg ikke apostrof, jeg bare gjør sånn. Og det er L2. Og kommer ingen apostrofer her, for alt er heltall. Og L3. Og ingen apostrofer. Og L4. Og enda et komma. Og L5. Parentes slutt. Et eller annet gikk galt her. Hvorfor liker han ikke den setningen der? Ikke noe kan hjelpe meg. Hvorfor går ikke det her bra? Jeg satt med en kontinuitetstegn der. Kan det være at jeg ikke godtar de her? Bare se om det er det som er problemet. Nei, det var ikke problemet. Kanskje glemte sånn apostrof her. Jeg ser. Søt intu. Nei, det er nok. Og etter 15, noe? Nei, L5. Ja. Se der. Yes. Det ser bra ut.
Da har vi laget setningen. Og så vet jeg at det sikkert har skrevet feil, så jeg legger inn en sånn debug-print. Og så må jeg utføre setningen. Yes. Og da sier vi call msgbox. Og så kan jeg putte på en sånn vb-information her. Da får du en fin liten sånn boks rundt det hele. Fine farger. Du kan skrive vb-critical her, hvis du gjør feil. Og da lager han en sånn dump lyd. Og så kommer et rødt kryss, så da forstår brukeren at du har gjort noe feil. Så hvis du ønsker å stresse brukeren din og forvirre dem, så er det veldig ut til å bruke sånne vb-critical. Jeg bruker det nesten aldri, fordi jeg ikke har lyst til å stresse brukerne. Men det er av og til, hvis det er systemfeil, så smeller jeg ut en sånn, og så skriver jeg systemfeil. Skal vi debugge? Det er helt unødvendig, for vi programmerer jo selvfølgelig rett første gangen, hvilket nå er bevist. Og da kan vi jo kjøre programmet vårt først. Uff, jeg liker ikke det her. Jeg må på home, ja. For å få view. Uff, jeg liker ikke versjonen her. Tell opp. Nei. Hvorfor kan ikke jeg finne resultatet? Et resultat. For jeg helt kalte det resultat. Ja, og hvorfor blir det rødt nå? Av en eller annen grunn så mister han den. Det er en feil i Visual Basic. Den feilen er i 2003-versjonen. Og de har ikke klart å fikse den på 7 år. Så du kan se at 2010 er akkurat samme skiten. Så, nei, ikke samme skiten. Access er et veldig bra produkt. Og det er bare Jon eller sikkert? Nei, det kan han ikke vite om han. Ha! Han påstår i hvert fall at staten ligger her. Ja. 3 er mindre enn inntil 200 meter, 2 i neste intervallet, 1 og 4 over. Det er bare en måte å sjekke det her på. Og det er å sammenligne med dataene. Ok, mindre eller lik 200. 1, 2, 3 stemmer. Mellom 201 og 300, 1. Hvor er neste? Jo, den. 2. Inntil 300. Til og med 300. Mellom 301 og 400, det er den. Over 400, 1, 2, 3, 4. Nå er vi ganske sikre på at programmet vårt virker. Det var litt lurt av meg å legge inn sånne testdata på grenseverdiene her i 203, for å se om de kommer riktig på oss. Hva gjør de? Hvis vi ser på hvordan programmet... Ja, vi gjør ferdig, men her skal vi ta den neste time. Design view. Vi kan legge inn en break. Ok, F8. Jeg legger inn en debug her. Egentlig så bør den ligge foran den setningen der. Så dere bruker veldig mye tid på å redigere programmer, innrykk og sånne ting. Det er utrolig viktig. Det er forferdelig lett å gjøre feil hvis du ikke har innrykk. Det snakket vi om sist.
Så jeg vil ikke se program uten indrykk, for layouten er av uvurderlig betydning. Ikke for VBA, men for oss. Ok, her ofte får vi feil i SQL-setninger, og feilmeldingen er kryptiske. Men her kan vi sjekke den ferdige setningen. Select stjerne from data ved dimensjon er 2x4 i apostrofer. Det ser fornuftig ut. Hvis det er feil, så ser du feil lett når du kjører debuggingsmodus. Det må vi gjøre. Et problem her, hvis jeg skriver dimensjon x der, som selvfølgelig er feil, så får jeg too few parameters expected in. Det sier ikke meg mye. Så den feilmeldingen her er torskete. Feil er altså her at det er en variabel som ikke finnes i databasen. Så det er noe dere må sjekke at dere kan skrive variabelnavnet rett. Ok, første lengde innlest er 123 cm. Er det mindre enn lik 200? Yes. L2 er nå lik 1. Neste lengde, 567, ikke mindre enn 200, ikke mindre enn 300, ikke mindre enn 400, da blir det elsen. Tell opp den kategorien. Neste lengde er 345, da skal vi ikke inn hit, men vi skal inn hit. Ja, inn hit, ja, selvfølgelig. Det var den ene der. Lengde er 455, da skal vi i siste boksen, yes. 234, da skal vi i den andre, den der. 543, siste boksen. 199, første. 200, første. 300, denne. 500, siste. Da var jeg ferdig, kom til slutten av filen, lukket datasettet, det er pent og pyntelig. Ut av vid, når vi er ut av vid her, ut av datasettet, så kan ikke vi referere til lengde lenger, men vi trenger ikke lengde. Og så har vi denne litt komplekse setningen vår her, som vi ikke forstår dritten av, men vi har en debugprint der, og så ser vi her, insert into insert into resultat, dimensjon, ant, så må vi passe på at vi har skrevet de her retter, det har jeg, values 2 ganger 4 er det dimensjon, 3 er antall i første gruppen, så er det 1, 2, 3, 4 tall, 1, 2, 3, 4 variabler, det står komma mellom de og parentesen på slutten. Og alt, ja. Yes, så da ser det her fornuftig ut. Og det er det jo selvfølgelig, for det virker jo programmet vårt. Da tar vi pause til 17:30. Og så i neste time skal vi tillate flere dimensjoner. Alle dimensjoner. Ja, vi skal gjøre en del ting på det første. Bare for å ta det før vi går videre. Det litt dumme her er at hvis jeg skal kritisere det programmet her selv etter å ha laget det, så er det at hver gang brukerne endrer på en sånn kategori, så må jeg inn og endre i programmet mitt. Så hvis brukeren sier, vi får veldig mange planker mellom 300 og 400, kan ikke vi dele opp i to grupper? Det er oppe i to grupper, ja, men der får vi en gruppe bare med en lengde på 50. Kanskje vi skal ha fra 0 til 200, fra 200 til 320, fra 320 til 380 og fra 390. Og hver gang de sier det, sier ja, det er et øyeblikk, så må vi inn og endre programmet. Så jeg vil ha det sånn at brukeren selv kan bestemme hva som intervall de var. At det blir helt fritt, de her grensene her. Og de kan endre på de uten å kontakte meg.
Da blir de glade, men jeg kan ikke fakturere de, men de blir glade, og det er det viktigste. Glade kunder er lurt å ha. Så det tar vi neste time. Hvis vi er ferdige med det da, så fortsetter vi i morgen. Yes. Da tar vi pause til 17:30.